dag, mine damer og herrer, gutter og jenter. Velkommen tilbake til oss her inne på Hive, der vi sitter og spiller Droid. Vi skal ha en ny fantastisk runde, der vi skal gjette hva folk tenker. Oi! Summer love. Så vi faktisk begynt. Vi det en løp som starter her. Vi har begynt. Dette en mountain. Jep, riktig. Det var ikke det. Det var ikke mountain. Det var noe annet. Pants! Nei, det her pantalones. Faen, hva det for noe det her? Boksere, det her det ikke pants, nei, hva det her house? Nei. Hva er det for noe det her? Station. Elevator. Det skrives ikke sånn. Hva det her for noe? Det der jo da, åh, herregud, hva faen det? Det jo sånn der, sånn ship, sånn, da! Det jo en industri, sånn, faen, hva det for noe? Hva det heter? Fabrikk? Nei, hva faen det for noe? Assel. Assel. Assel? Assel? Klokka å se hva det for noe? Det bare jeg ser? Det helt blitt? Nå tror jeg folk ser til meg å rive seg i hår. Castle! Nei! Damn! Dammit. Ok. Fantastisk. Ja, så vi driver og tegner draw something. Vi skal da prøve å gjette hva folk driver å tegne, og så skal vi tegne etterpå også. Ja. Så får vi da... Vi har vel lært oss at du ser tallene der nede og whatever. Ta og se forrige episode hvis du ikke har gjort det. Det var også veldig, veldig gjort. Ja, det en nugget. Det passer ikke. Det her en... En motskrift, dammit. Det her en... Ja. Ja, hva faen det her for noe? Med en A innimellom. Ja, det ser jeg jo. Det her er jo... Jeg lærte meg bak som om at jeg kom til å hjelpe. Det her er jo selvfølgelig en... Ja. Hva faen det her for noe? Teal? Nei, det passer ikke. Eul. Det her en... Pierce? Nei. Det her Pearl! Klart du kan tegne en pearl? Jesus Christ, woman. Jeg tror jeg var kvit, så har det gått mye bedre. Mhm. Ok, ja ja. Ok. Ok, nå, ny runde. Hva det her er? Det her... Kom igjen. Yes da, ok. 10 sekunder tok det før han startet. Alright. Ja da, men... HÄÄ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 Ä
Vi har det på video også. Vi har det på video. Det her... Chestpit, hva er det? Nei. Hva med det her nå? Det her, det synes du selv. Det her er jo firework. Nei, det var ikke firework. Det kunne vært firework, faktisk. Det her er... Hva i alle dager? Å, herregud. Draw faster! Nei, det er ikke en televisjon. Hva faen er det her for noe? Hva i verden? Tegn jo seg en toåring. Crossbow? Nei. Var det scissors på nytt? What? Scissors! Okay. Det... Var det der cheateren? Du bra. Ok, så her, her. Her, ikke. Han cheat. Han cheat. Han skriver det her. Kan, den hy, det er hyphenet. Jaws. Han skriver det. Han kan ikke skrive heller. Hva han gjør? Hva han har han på med? Hva er det? Der husker vi et problem også på den andre siden vi var, gjorde sånn. Ja. Hva er det står for da? Bar- Nei, jeg vet ikke. Barbie, selvfølgelig. Lol. Get wrecked! Jeg føler ikke det gikk like bra denne gangen. Men nå er vi mot cheaters da, hva skal jeg sies. Oi, jeg fikk ikke lov å skrive «You couldn't draw Barbie». Jeg fikk ikke lov å skrive «Dumb fuck». Ok, hvor mange poeng har jeg her? Hvor står jeg henne? Nei, hvis vi ikke er på topp, så vet jeg ikke, faktisk. Hvem mener du skal stå en plass? Jo, jeg har 10 poeng. Jeg står på levelen din. 10 poeng har jeg, ok. Åja, oh, så jeg har 8. Faen, det her går skikkelig dårlig. Okay. Se del av Nei. Ordet, da. MacGyver er ordet. Ja. Ok, her vet du, her er... Champagne! Champagne! Det er fransk. Det er fransk stavelse. Champagne! Champagne! Champagne. Hva er det her? Det her er en... You're on a boat. Nei, det her er en spaceship. Nei, det her er... Det her er jo en... Det her skjer jo selv. Det er jo... Det er jo en... Et sannlegg. Det er en... Pwnish? Den... ja? Jo da. Ja da, så jo da. Ja, så ellers. Se det her. What the fuck?
skriver han det nå? Type. Type. Writer! Nå er det sånn bare, Writer! Hørte du sånn Pokémon når du sa at, Writer! Klikk, på siden. Ja. Typewriter, go, go! Åh, det blir krangling mellom hodet og fingrene når du skriver. Ja, sant. Ok, det her er enkelt. Her. Det her er jo... Det her ser vi jo. Ja, det her er en can. En O. Skriv alle det! Hæ? Han kan jo ikke skrive heller. Orgy? Orge? What? Jeg måtte skrive. Jeg skrev orge. Orge lol. Ok, orge lol. Ja, nice. Ogre. Hæ? Herregud. Herregud. Jesus. For en drittsekk. Ogre. Han skrev det til og med feil. Ja. Han skrev orge i stedet for ogre. Du kan ikke stave. Se han skjemmes. Ja. Org. What? Hva er en org? Eller er det da? Det er sånn. Ja. Det her er en cat. Ja, han her kan det. Han her. Cats. Har trua. Ja, no, han kan skrive. Han skriver... ja, nå skal du... Ja, nå må du bare lese. Hva er det? Det er jo en... Hæ? Det er jo en P. Ja, jeg trodde det var en hang. Det er jo en flagg. Det var en flagg. Den sa jeg, det er jo... Du er ikke så smart. Jeg skal ikke smukt! Wow, det er det beste flagget jeg har sett. Ikke tegne som nasjonalflagget eller noe sånt. Nei, vi tegner det her. Ja, ja, helt innenfor. Hvis jeg kan få det, så jeg kommer til å tegne det svenske flagget. Jeg kan få Sverige! Tre runder igjen, da er det snart oss da, brødderen. Oh yes, boys. Vi blir sist hele tiden, jeg tror ikke jeg glemmer det. Skal vi se. Der ja, nå vet du noe. Nå dreier du juling. Jeg ser ikke hva jeg har for noe. Hva er det der? Jeg vet ikke hva det er! Google it! Two steps, do barrel roll. Da er det noe vanskelig, da er det en Dalek. Tegner du det nå, eller skriver du? Nei, jeg cheater jo ikke, er det jo ikke? Nei, du bare tegner du tror det. Shut up. Pumpkin head. Nei. Må du gjett, broderen, kom igjen! Ja, gjett, hva det er det her? Hvordan klarer jeg gjett det der? De er jo helt awesome i forhold til deg. Satan, du sug. Kom igjen, broder. Come on. Hit me with your best shot. I said hit me with your best shot. There you go. Og det vet du ikke hva var for noe. La meg bare ta imot applausen. Takk. Oh my god. Ta nok. De katta. Ok. Ja, for å se her nå, det. Du må klippe med handa ut i lufta for skiftfarge. Handa, ja. Ja, der er vi med. Nei, jeg får ikke... Ja, der, ja. Ok. Nei. Ok. Skal vi se. Ok, vi gjør det sånn. Det gjør vi. Der, og så... Yay! Det her sier jo du hva jeg får noe sent. Sånn. Og så... Sånn. Det her må jo du klare gjett, for det her, du gjør ikke annet. Hæ? Jeg gjør ikke annet enn hva? Oh, yes! I did it. Into the mouth we go. In there with it. You take it in there. You do it. Yes. Thank you. Air. Nei, du. Ja, ok, nice. Herregud, hva det er, Daniel. Herregud, det siste rundet er 58-54. Shit. Det er ikke Tom & Jerry, slurt. Men faen, jeg må få sitte skrive. Dette er jo The Cat Balls. Neida, vi kan ikke skrive det. Herregud, kom igjen, avgjørende. The Cat Peanut Butter. Hå? H først, ok. Dette ser jo alle hva er for noe. Dette
Jeg win. Hæ? Nei. Yeah! Fuck deg. Hva er det for da? Jeg har begynt med Victory Dance min allerede. Oi, ups, jeg ble disconnectet. Men hva er det for noe da? Bare for å gå over til deg. Ja, janta, janta, janta. Ok, nice. Se, han står her i skam og fortvilelse. Han bare disconnectet. Maxi går av med seieren igjen! Fy faen, så deilig! Åh, hot air balloon, det så jo alle. Spesielt når han gjorde det bakgrunnen svart. Åh, ja, hot air balloon, ja, ok, gotcha. Hot, ikke hot, hot. Ja, ja, ja. Hot air balloon. Hot air balloon! Åh, men det var fantastisk. Tusen takk for gale folkens, og tusen takk for at dere så på. Husk for guds skyld å legge igjen en liten kommentar, like, og for guds skyld, subscribe. Så sier vi bare tusen takk for denne gang, Patrick. Og håper du gjør det bedre neste gang, for du suger ball i det her spillet. Fuck it, dude. God hei. God hei.